Kaisers Orkestra har reist til USA for å krysse av den siste byen de har lyst til å spille i før de gir seg fra lista si. New York. Vi sitter i Central Park, rett på siden av Metropolitan Museum of Art, der vi skal spille i kveld. Det var litt sånn hvor vi har lyst til å bare vise at vi kan. Det var litt det. Litt kjedelig å stoppe, og så skal du ha på deg at vi liksom kunne... Vi gjorde aldri i London eller New York, så kan jeg si, jo det gjorde vi. Og vi gjorde det big time. Men du ser at vi har det godt. Vi sitter her og slapper av i Central Park. Så det er fint. Det er en veldig kul by å være, utvilsomt. Det er moro. Husker vi hadde lunsj da borte i Geir i 2006, på den fotballbanen. Det var det i september, tror du sier, eller oktober? Ja, september, tror jeg. Det satt jo på sånn tepper, da. Vi kjøpte inn tepp på en korg, og... Ja, vi satt med hand i hand, og... Vi sprang jo New York Marathon, da var innspurten opp den bakken her. Det var i jækla tungt, alt for langt, og jækla tungt. Vi er på Bryne, det er sommer, været er bra, og Kaisers Orkestra skal spille på hjemmebane for siste gang. Ja, da er vi jo på Bryne, i hjemlige trakter, Jernotter. Er det femte gang vi spiller i løpet av 12-års periode? Siste 3 årene på rad, trilogien. Veldig kjekt. Du gjør at du må huske en del navn i ungdomsskolen, når du står på scenen og helst. Kjenner jo igjen, liksom. Det er litt kjekt å se igjen så her gamle venner og familie, en del ekstra av det. Det er vel ekstra kjekt, det er ikke noe skummelt med det, for eksempel. Det er bare ekstra kjekt, og så er det jo sånn, nå er det jo festival. Bryne er alltid første festivalen utendørs vi spiller på. Også er det viktig med fint vær, og i dag, fint vær. Så da er det gode forhold. Så siden dette er sånn dokumentar over lang tid, så kan du vise den siden ved deg også. Men hvis det bare hadde vært et nyhetsinnslag etter, så hadde det der sitt bedre ut. Dette er mitt forslag, og så kommer jo stylisten inn selvfølgelig, og vi er jo profesjonelle folk på dette. Nei, det er gutten ut av Bryne, men ikke Bryne ut av gutten. Enig? Ja. Det er litt kjekt å være tilbake hos folk. Kaisers har tilbrakt mye tid på veien. Noen skulle tro føre til litt anstrengelser på hjemmebane. Men en har alltid tatt hensyn til heimen, og det har stort sett gått bra. Ja, vi har jo til og med lagt opp, hvis noen har annonsert at de skal bli far, vente barn, så er det jo sånn, hvor tid? Og da får du en dato som er termin. Ja, nei, men
prøver vi jo ikke legge, vi legger ikke opp til turné da. Da turnerer vi før og etter det. Ja, den 7. april 2002 så spilte vi på Rockefeller i Oslo. Jeg tror det var et kvarter før konserten, så fikk Helge en telefon om at vattnet var godt hjemme hos min gravide kone. Og to reiste inn på sykehuset. Helge sa, nå ringte det, nå er hun lagt inn på sykehus, og det ser ut som nå blir det kjapp fødsel her nå, i kveld, liksom. Det var der du helst skulle ha vært. Det var litt kjipt, for at jeg følte jeg måtte spille den konserten. Men hun fødte 11 dager før 10, så hadde ikke jeg beregnet. Og klokka 9 så fikk jeg vite at da var hun født, eller kvart over 9 var det. Og så gikk vi på 9:45 eller noe sånt. Vi sprettet champagne rett før vi gikk på, fikk sagt gratulerer, og så var det bare å gå på og gjøre jobben. Så den konserten var, jeg husker jo ikke så mye fra den. Jeg var nok veldig mye i andre tanker. Jeg hadde blitt far for første gang. Så det var veldig spesielt å spille konserter. Men vi bestemte oss jo bak hans rygg da, at okay, finne ut av å skaffe et privatfly, så spleiser vi alle mann, bandet, booking, label, Rockefeller, alle som liksom var involvert i jobben. Spleiser på et fly, så han bare flyr hjem med en gang etterpå klokka 12, samme i stedet for neste morgen. Så det gjorde vi jo til han. Jeg satt jo 4 timer etter fødsel, så det var jo veldig kjekt. Da ble det rørende tårer fra Omen Keiser etterpå. Ikke bare fordi han hadde blitt far og skulle hjem til familien, men fordi at noen kunne bruke så mye penger på han. Bare spill litt til. Spill tannegreiene da. Det må høres ut som, du skal jo legge inn på det. Det høres ut som en sånn jævla maskin. Og så legge inn sånn der, du skal sample en buss. De har fått til mye selv i Keisers Orkestra, men uten produsent Jørgen Tren hadde kanskje det musikalske særpreget vært et annet. Jeg har betydd så sinnssykt mye. Det er helt avgjørende for der vi er i dag. For det Jørgen Tren har gjort for dette bandet, det er jo sånn han har vært med å definere oss på plade 1. Fått den skrangle-gjengen her til å låte bra. Det er uvurderligt. Altså han, hvis du hører på det som ble gjort av opptaket vårt før han kom inn, så er det et helt uinteressant band med litt rare låter. Nei, det var at de var ikke fullt så gode å spille da, så de er nå. Det høres kulere ut å jobbe med han fyren som har gjort den platen til Emmerhoff. For meg så handlet det jo veldig om altså sånn som jeg ville opplevd et sånt band, rent lydmessig. Og det er jo på en måte å prøve å få en sånn live-energi på plate, som er ganske vanskelig. For dette kommer ut av veldig små høytalere. Så jeg var jo veldig sånn på jakt etter å finne et sound på hele greiene som jeg likte og som de likte. Og som på en måte representerte den energien jeg ville innbilt meg at de hadde live. Selv om jeg ikke hadde sett de live. Han sa sånn der, ok, men hvis dere hører sånn ut inne i et rom når dere øver, så kan ikke jeg hjelpe dere. På en måte. Jeg kan ikke få dere til å høres bra ut. Nei, altså når man er sånn på jobb, så tenker man, hvordan skal man løse dette? Dere høres ikke bra, så det er ikke noe jeg kan gjøre med det. Så bare få dere til å høres enda verre ut, på en måte. Så han sa, fuck det kommer ikke til å funke uansett. Dette her er så jævla gråstein at man bare dyrker den gråsteinen, og gråstein kan være kult. Helt sånn intuitivt så begynte jeg å presse på en måte lyden ganske mye på det, for å få det til å smelte sammen som et godt skramleorkester. Presset alt ut av vindleste helvede, de der kompressorene.
Det är ju ett band som på måte har blivit flinke att spela samman som ett band. Och det gör att det blir mycket mer egenart i bandet än hvis det är massa instrumentalister som allerede är väldigt flinke och så lagar man ett band. Här har de på måte blivit gode samman som en helhet, som en enhet. Och det tror jag det som gör att det låter så på ett säregen som det gör. Så jag gjorde väldigt sån radikal i måten det spelt in på så, på första platan. Tog lite hårt i och det tror jag var bra. Vi blev ett band när vi mötte han. Alltså då fick vi mode. Alltså då hade beståndsdelarna på mode kommit samman och blev en helhet. Så spel lite samman alla man då. Vi har en sang som har en speciell historia och det är den De Polizei. För vi har en kompis som har bursdag samtidigt med nissen 24 december. Så var ingen som kom till han då och hade sällskap. Så han lade den 22. Och så kallade han det för kalas. Meg och Geir har kvart år lagt en ny kalassang. Men De Polizei är en av de liksom flotte därifrån. Och den blev kejsarsang. Så spelte man aldrig in. Vi bara spelte den live. Som sista sang i många år. Helt till vi kom med den där B-spor-albumen på Våre Dæmoner. Då valde man, nå spelar man in. Lite sån Perfect Day till Lou Reeds stämning. För det är en annan text till dessa sangarna när man synger de på kalaset. För då synger man om gutterna i kalaset. Och gärna om Kristus som har bursdag. Så helt andra texter. Jag husker när Kenneth stod konfirmant. Med sommerfåglar i magen. Och om någon ganska få dagar fyller han 25. Han blir fin när han fyller 25. Och det är sån Marlene Dietrich-vändningar. Edith Piaf, sån krigsmusik. Ja, så blev han ju sån. Det var sent och vi var på väg ifrån Tyskland till Polen. De vill ha allt jag har hört och allt jag har sett. De polizei, de polizei, de polizei. De vill ha allt jag har hört, de polizei. Chant jeg var på et dokument av en sånn karakter som gjorde at de tok meg inn og spurte meg ut. De polizei, de polizei, de polizei. De tok meg inn, de spurte meg ut, de polizei. Det som är morsomt är att Gernot har alltid sin festival sista lördagen i maj. Och Champions League-finalen är alltid sista lördagen i maj. Så det är ju alltid sammanfallande. Så kvart år på den festivalen så ser vi Champions League med som är intresserade i det. Det är väl inte bara mig eller jag. Jag brukar fotboll som uppladdning. Det gör man när man är på turné också ofta. Det är härligt som brain dead, akkurat passar brain dead. Och passa inspirerande. Det är liksom både energi och branded på samma tid. Lite sånt som oss. Champions League-ritualet tillåter bara att de får sett första omgången. Resten må de se efter konserten. Det är som paven
Så av alle uviktige ting i livet så er fotball viktigast. Og Jan Ove har vokst opp med mye fotball. Det var bare helt topp. Fotball og musikk som hobby og interesse hele livet. Kjempebra. Nei, det er jo sånn at jeg kom på Bryne sine gode ett lag, og så kom jeg på kretslaget, Rogaland, og så kom jeg på landslaget, og så kom jeg på opp i Bryne sin som voksen A-tropp på siste året. Men så sluttet jeg, for da alle mine venner og miljø var, og kjærest, inkludert ut forbi det fotballmiljøet. Så det viste seg når alle de flytta ifra Bryne etter gymnas, så var jeg den eneste som var igjen i mitt miljø. Så da måtte jeg ta det valget, skal jeg være alene her nå i det miljøet og bare spille fotball, eller på Bryne? Eller flytta jeg også ut i verden, reise, studere, treffe på nye impulser. Så tok noen måneder med det, og så fant jeg ut at ja, det er det jeg skal. Så reiste jeg. Sluttet bare på dagen. Andre ikke noe. Men jeg følte liksom, Kaisers Orkestra følte den karrieren som jeg kunne hatt som fotballspiller. Jeg er jo 37. Ja. Så nå skulle jeg jo lagt opp som fotballspiller. Så nå legger jeg opp Kaisers Orkestra. Så det er sånn parallell greie, men så fortsetter jeg med andre prosjekter. Jesus fant jo opp ballen først, og så gitaren og pianoen. Fotball, vet du, sant? Det er jo verdens beste oppfinnelse etter gitaren. Vi skal jo også gi deg gitaren. Ballen og gitaren skal noen unger i Rwanda få. Et resultat av en alvorsprat bandet hadde for noen år siden. Jeg hadde gått og tenkt litt på det i stunden, at nå er vi faktisk i en posisjon der vi kan... Der vi har muligheten for å redde noen andre enn oss selv. Skole, utdanning, fant vi ut at alle kan enes om, og er en viktig ting. Ja, så tok vi møte med UNICEF, og så har vi hatt lyst til å samle inn. Ja, vi spurte de, ja, hvor mye koster det å bygge en skole? 1 million, sa de. Ja, da skal vi samle inn 1 million. Og lukte igjen døra, så har det, og da sa de at når vi hadde gått ut fra det møtet der, så hadde de liksom... nesten ledd og sagt ja, nok et sånt rockeband som skal prøve å gjøre noe. Vi kan jo tilby å spille konsert for de store oljeselskapene og sånn ser. Og si at vi vil ha mest mulig penger for det. Mange hundre tusen og helst millionbeløp. Sånn at, og så sier jeg at det er ikke til oss. Så skal jeg sette det av til å bygge skole i Afrika, i Rwanda, via UNICEF. Høres det kult ut? Og vi kom i mål med den millionen. Ja, det var jo vel sjelsettende opplevelse å reise til Rwanda. Vi var hele bandet på besøk. Og så er jo hele landsbyen, sikkert 800 unger, som kommer springende, hylende, glede og en vanvittig scene der. Jeg har aldri møtt noen så imødekommende folk i mitt liv. Aldri fått en så god velkomst noen plass. De danste for oss, de ga oss gaver på den måten der. Smil og gaver i form av dans. Det var veldig rørende. Og det enda opp med at alle danser, og sånn som du ser på TV. Men hun gikk ikke sånn. Du ble jo veldig rørt av å se hvor glad og livsglad de er der nede, uansett hvor fattige de er. Så det er jo en sjelsettende opplevelse som alle burde tatt turen og bidratt, gitt noe, hjelp litt, være med ned og se, hilse på, kjempetrivelige folk. Det betyr i hvert fall mye for å dele av de godene vi har. Vi har det alt for godt, og vi trenger å dele litt mer. Så det har vi, liksom, det er liksom virkelig en ting som et stort band som oss bør gjøre, og det har vært veldig flott. Det er ikke vits å stoppe der. Vi kan jo bare fortsette med dette. Så totalen er at vi har flere millioner samlet inn. Og i løpet av året til Mira så håper vi har bygd 5 skoler i alle fall. Det har blitt betydelige beløp.
turen har vært inspirerende. Og setter du Kaisers på en buss, vet du hva som skjer. Kaisers er jo Norges tøffeste åkerbær. Og de er jo en god, veldig god jæren-reklame, bryne-reklame. Det er jo veldig hjemmebane for deg. Og det blir sikkert veldig spesiell kveld i kveld, men vel, dette er noen, egentlig deres avskjedskonsert. Og jeg vet, de sier vel det at Kaisers har nok varme og vormer bygget opp denne jæren opp til å blitt det som det blir. Så det tror jeg nok. Så Kaisers er et veldig viktig band for bryne og jæren. Rønne mere mobbe godt parfumer. Jeg skal lukte godt når jeg først har gått ned. Og jeg har selv sat ud i vintersolen. Og jeg kan præste, at der kogter, hvad er fyldt korruption. Men alt det, der står i testamentet. Ja, alt det, der står i testamentet. Og danser der under min konstance. For min kraft, for min løft, du får mig til straf og grænse. Tak og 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 tak. Festival som var det i gang! Hør på det, hør på det! Ja, hør på det! Helge! Helge! Og det har ikke vært den feteste plassen å spille, og den mest proffe. Og så går du gjennom dette her sammen med Bryne i 15 år, så kommer du tilbake til slutt, og så er det kanskje det feteste som har gjort. Ah. Du er med å se fotball?